boka bak det der du stilte opp med overflødighet. Jeg sa jeg var ikke klar, så du fant måte å trenge inn og sømløst bruke min stødighet. Og kanskje var det motivet bak det jeg gjorde. Eller var da du var uten tvil, og jeg skulle aldri gå rundt og betvile det. Og du må ha skjønt det var galt, det var noe med det du sa, det var ikke noe som kunne bevise det. Og kanskje var som vet.